En. To. Kjør! Da kommer vi av gårde med dagens ponyløp. Vi har Enellinges Wonder Boy. Enellinges Wonder Boy nummer to, Navagrosiens Harry, deretter tre Framar. Så følger nummer fem, Jedan Balthazar. Fire Marks Faktor. Stykke til Skugga og Charlie CC. Kommer her inn på den første svingen med det Enellinges Wonder Boy 2, Navagrosiens Harry, har allerede hentet den igjen. Så følger tre Framar. Bit ned til fem, Jedans Balthazar. Fire Marks Faktor, og der bak kommer seks Skugga. Jaktes av syv Charlie CC. Nummer to, Navagrosiens Harry, har overtatt føringen. To Navagrosiens Harry foran nummer én Enellinges Wonder Boy, tre Framar. Bit ned til fem Bjeddans Balthazar. Så har du seks Skugga, syv Charlie CC. Nummer to, Navagrosiens Harry. To Navagrosiens Harry som kommer opp her nå og har drøyt runden igjen. Bakfra nummer fem, Bjeddan Balthazar, som har bra fart. Så har de fra de lengste tilleggene begynt å nærme seg litt, men det er fortsatt en god bit frem til nummer to, Navagrosiens Harry, nå som har en runde igjen. Fulgt av nummer én Enellinges Wonder Boy, fem Bjeddan Balthazar. Deretter nummer tre Framar. Så kommer fire Marks Faktor bak den, seks Skugga, så syv Charlie CC. Vi har startet på den siste runden nå med ledende nummer to, Navagrosiens Harry. To Navagrosiens Harry som fører. Bakfra prøver fem Bjeddans Balthazar, som er oppe som andre. Der bak en Enellinges Wonder Boy, så har vi tre Framar. Bit ned til seks Skugga, som nærmer seg syv Charlie CC, har fin fart. Ut på den siste siden nå med ledende to Navagrosiens Harry. Har fortsatt sine lengder til fem Bjeddan Balthazar. Bak der jakter seks Skugga, så syv Charlie CC. Fortsatt er det fin fart på nummer to, Navagrosiens Harry, som har straks startet på den inngangen til den siste svingen. To Navagrosiens Harry foran fem Bjeddans Balthazar. Der bak så kommer seks Skugga, så kommer syv Charlie CC. To Navagrosiens Harry rundt den siste svingen. Fem Bjeddans Balthazar nærmer seg litt. Seks Skugga prøver. Samme syv Charlie CC. Ja, størst fart der bak, men spørs om de rekker frem, for han holder fortsatt bra fart. To Navagrosiens Harry, selv om fem Bjeddan Balthazar nærmer seg. Seks Skugga gjør det bra. Syv Charlie CC jobber på der bak. Kommer her ved utgangen av den siste svingen og ut i oppløpet nå med det ledende to Navagrosiens Harry. To Navagrosiens Harry har disse lengdene til fem Bjeddan Balthazar. Bakfra seks Skugga. To Navagrosiens Harry, det går litt mer på trøtte ben. Så kommer fem Bjeddan Balthazar, som har fin fart. Fem Bjeddan Balthazar nærmer seg sammen med seks Skugga. Nummer to Navagrosiens Harry trøbler litt og galopperer så vidt. Fem Bjeddan Balthazar opp på siden og muligens forbi. Fem Bjeddan Balthazar kobler et grep her den siste biten. Kommer to Navagrosiens Harry litt tilbake innvendig. Det står og veier litt den siste biten. Vi overlater til måldommer. Det var jevnt. Vi avventer resultatet i dagens ponyløp.